We'll see who gets the last laugh. Dagen er her. Gledelig Halloween! Velkommen til den siste Skrektober-videoen for i år. Han er tilbake. 36 år etter den første filmen, og ifølge Tim Burton selv, så har filmen vært underveis hele denne tida. I 36 år! Oppfølgeren ble selvfølgelig også regissert av fyren selv, Tim Burton. I denne tida med remakes, prequels, sequels, remastered og reboots og whatever, var det verdt ventetida? La oss ta en titt. Don't say his name. If you say his name 3 times, he will appear. Jeg måtte rewatche den originale før jeg så oppfølgeren. Det er mange år siden jeg så Beetlejuice 1. Så jeg Beetlejuice på kino. Is this a figment of your imagination? Så først, la oss prate litt om plottet. Winona Ryder er tilbake i rollen som Lydia Deetz. I oppfølgen sluter Lydia med det litt nylige dødsfallet til mannen sin. Lydia er nå en superkjent TV-show-host og medium. Litt lik tematikk som Late Night with the Devil, når jeg tenker meg om. Men hun dater nå manageren sin, som da gjør at hun kommer ganske dårlig overens med datteren sin. Datteren Astrid spilles av verdens favoritt Jenna Ortega. When you're all driving carpool and banging your Pilates instructors to fill the empty voids in your life, we'll see who gets the last laugh. Filmen settes i gang med at Astrid sin bestefar, Charles, faren til Lydia fra den originale filmen, dør. Nå må Astrid sammen med bestemora si Delia, mora si Lydia og manageren til Lydia, Rory, reise i begravelse til bestefar. Og begravelsen skjer selvfølgelig i den kjente lille byen Winter River, hvor den originale filmen også utfolder seg. Men samtidig som dette så våknes ekskona til Beetlejuice opp, Dolores. Hun våkner opp på grunn av et uheld påført av Danny DeVito, som etterforskes av en action-skuespillerhelt med nå i etterlivet politimannen kalt Wolf, spilt av Willem Dafoe, som later som at han er en politietterforsker, mens Beetlejuice forsøker å finne en eller annen måte å gifte seg med Lydia igjen, samme som i den første filmen. Henger du med? Nei? Så denne filmen er stappet av karakterer som får sin egen spilletid og sine egne plotlines. Alle plotlinesene surres til sammen til slutt til et sammensurium av et klimaks i filmen. Kanskje noe skulle vært kuttet, du, Tim Burton? No, that's wrong! Men først det positive. Tim Burton har virkelig tatt på seg oppgaven å gjengi oppfølgeren i lik stil som den originale. Dette gjør det selvfølgelig med praktiske effekter. It was really great to come back to this world. And puppets and physical effects. Som dere vet jeg liker. Faktiske gateskutte sekvenser. Filmer ute, ikke med en green screen. Alle settene, i alle fall alle settene brukt i underverdenen, er ekte fysiske set. Snekkere og spikkere sammen, så du føler at du er der. Med alle de her rare vinklene og skyggene som Tim Burton er så kjent for. Burton har altså tonet ned CGI-bruket sitt, som jeg mener har ødelagt og skittnet til mye av de nylige filmene hans. Wow! Filmen ser bra ut. Kompisen Danny Elfman er selvfølgelig også tilbake med musikk og score til filmen. Titellåta til Beetlejuice fra den originale er tilbake nå større enn ever. Og den er awesome. Åpningen til filmen setter skikkelig i stemning. Jeg smilte og flirte masse under denne filmen. Where is Beetlejuice? Where's Beetlejuice? Nå til det negative. Som sagt, filmen er stappfull, og da mener jeg stappfull av karakterer. Og de nye karakterene, som i min mening er de mest interessante, jeg må innrømme jeg ikke bryr meg så mye om Lydia Deetz. Jeg har ikke skått rundt i de 36 årene og tenkt, hvordan gikk det egentlig med henne? Men de nye karakterene får dessverre veldig liten tid. Jeg likte Astrid sin historie best, men den ble dessverre avsluttet alt for fort. Ikke like glad i ex-kona til Beetlejuice sin storyline, men den fikk samme behandling, hvor den bare plutselig var over. Og hvor hun egentlig bare var en sånn sidekarakter som egentlig ikke føltes så truende, og det tikket ikke filmen fram i sånn pacing eller noe, som en god antagonist burde gjøre. Det er rett og slett for mange ideer dyttet og pushet inn i en film. Og jeg tror det som skjer med en historie som blir fortalt 36 år etter den originale, i 36 år!
er at du ikke helt klarer å gi slipp på alle de her gode ideene du har hatt i 36 årene. Og det sliter filmen veldig med, synes jeg. You sure you're okay? Yep. Because... Det høres kanskje ikke sånn ut, men jeg likte filmen. Jeg vil nok ikke anbefale å betale for å se den på kino, men heller å se den hjemme. Jeg var aldri en meganerd og fan av Beetlejuice den første. Jeg likte den alltid, men jeg var ikke sånn, den beste Tim Burton-filmen. Men den originale er fin, kort og artig, og har en liten sånn spøk og tolkning av hvordan håndterer vi med død. Dette er jo de samme tematikkene som kommer opp i toa, men det blir liksom litt skjult og litt muddied, fordi det er så mye å ta hensyn til. Lydia sitt forhold til datteren, Lydia sin misbrukernes nye kjæreste, Delia sitt forhold til Lydia, og at mannen hennes er død, Charles. Beetlejuice som vil komme seg opp på jorda igjen, men har en ekskone som jakter han ned, og den døde faren til Astrid, som Astrid lengter veldig etter. Men uansett, det er jævlig mange plotlines, folkens. Veldig mange. Men hvordan vet jeg at du kommer til å holde ordet? Jeg sverger på min døde mødres sjel. Husker du det her? Han gjorde det her som han gjorde i den forrige filmen. Hun sa det som hun gjorde i forrige filmen. Er dette en figment av din imagination? Jeg er litt lei det. I tillegg til de her member berriesene og throwbacksene, og da den overstappet karakterlista og plotlinesene, så sliter filmen litt. Det som skjedde var at en dag etter å ha sett den, altså nå i dag når jeg filmer det her, så husker jeg veldig lite. Sånne filmer som bare pøser på med masse handling, lagrer seg sjeldent i minnet mitt. Gjelder det dere også? What the f***? Jeg likte filmen mye bedre rett etter jeg hadde sett den, men nå, bare en dag etterpå, så falmer den litt. Det er masse pent å se på, masse god musikk, masse humor, og den er mye bedre enn veldig mange andre remakes. I don't know! Men den ender dessverre opp for meg som en ganske ok film. Jeg anbefaler den rett og slett kun til de spesielt interesserte. Men jeg føler likevel at Tim Burton er på rett vei nå, på rett kjøl til å komme seg litt tilbake til den gamle stilen sin. Med en moderne twist, selvfølgelig. Jeg er veldig glad i gamle Tim Burton-filmer. Hva er det skjønt? At last, my arm is complete again. Hold me. I can't. It's time to retire. Feel free to drop in. Det var alt! Da er det Halloween, folkens. Årets største begivenhet og happening. Feir med venner. Feir med de døde og levende. Kle dere ut. Gi godteri til ungene og deg selv. Og se masse skrekkfilm. Har du sett 20 nye skrekkfilmer i Skrektober, sånn som jeg har gjort? Kommenter under den beste skrekkfilmen dere så denne Skrektoberen 2024. Lik og subscribe gjerne på kanalen hvis dere likte videoen og har likt hele det Skrektober-kjøret mitt. Og trykk på den bjella hvis dere vil få litt mer info når jeg kommer online live eller slipper nye videoer. Det hjelper meg veldig masse. Skrektober 2024 var en stor suksess for meg. Jeg håper det var for dere også. Ha det bra. Ha det.